Vi husker alle de forferdelige brannene i regnskogen i Amazonas i fjor høst. I år kan det bli enda verre. Bare i juni så forsvant et område med regnskog på over 1000 kvadratkilometer. Et område mer enn dobbelt så stort som Oslo. Amazonas er nå i ferd med å nå et vippepunkt der regnskogen mister sin evne til å produsere nok nedbør. Den vil bli et savannelandskap. Mister vi Amazonas, svikter vi urfolk og taper kampen mot klimakrisa. Men det trenger ikke å bli sånn. Industrielt landbruk, hogst og branner skjer på grunn av bølleregimet til Brasils president Bolsonaro. Og denne ødeleggelsen kan stoppes gjennom internasjonalt press. Norge er et lite land, men i Brasil har vi makt. Det vi sier og det vi gjør spiller en rolle. Norge forhandler nå med Brasil om en ny handelsavtale. Men løfter om mer handel nå er som å kaste bensin på bålet. Derfor krever vi at den norske regjeringen sier nei til handelsavtalen inntil avskoging er under kontroll og urfolks rettigheter kan garanteres. Jo flere vi er, desto mer påvirker vi politikerne. Jeg håper derfor at du kan signere på oppropet og kreve at Norge legger press på Brasil så vi bevarer den umistelige, fantastiske regnskogen i Amazonas.